og det var veldig skummelt å se på. Du står bare og venter på at huset skal overtenne, rett og slett, og du har jo alt du eier og er glad i inne i huset. Vi hadde vært i London i helgen, så barna hadde hørt at det hadde vært litt sånn ustabilitet og lyder ute. Og så da på mandag kveld så smeller det rett og slett litt ute i det elektriske anlegget, tror vi. Vi vet jo at hovedledningen går bak panelet. Så ringte jeg til en elektriker som mente at han burde sjekke det ordentlig opp dagen etter. Men fordi vi var usikre og syntes det var litt skummelt, så skrudde jeg av hovedsikringen før vi la oss. Og tenkte at da er vi i hvert fall på den sikre siden, tilfelle noe skjer. Og så la vi oss nå i hvert fall på kvelden, og så våkner vi 5:50 om morgenen av et kjempesmell. Og da spratt vi ut av sengen i løpet av en tiendedel sekund og løp inn på badet, for det var der lyden kom fra. Og vi regnet jo med at det var på veggen der som vi hadde hørt det dagen før. Og åpnet opp baderomsvinduet, og da sto hele nedre delen av veggen i flammer. Og da var det som et fyrverkeri. Da var det tre kjempesmell og flammene som kom ut rett og slett som et fyrverkeri. Det du gjør da er at du beiner inn og så henter han sønnen som er hjemme. Og roper at det brenner og løper ned trappen. Så løp jeg inn og hentet brannslukningsapparatet som sto på kjøkkenet. Så da i hvert fall løp vi ut med både barn og bikkje og mobiler og alt i behold. Og alarmen gikk jo da mens vi gikk ned trappen. Og grunnen til at den ble utløst var jo fordi flammene kom jo inn. Så det var veldig kaotisk, og vi løp ut. Vi var ute altså på så rask tid i morgenkåper. Så der sto vi, og jeg ringte til brannvesenet. Mens det er mannen min startet å slukke med pulverapparatet. Så fikk han slukket flammene. Men flammene, selv om de slukket, så sto det ulmet bak panelet, så vi så at det ville ut, da denne varmen ville ut bak panelet, og det spredte seg oppover. Og så kom jo brannvesenet, og da fikk jo de slukket ganske raskt, og så måtte de frem med motorsag da, og så skjære ut hele panelen. Men midt oppi dette virvelet og kaos av brannbiler, og du skal avhøres av politiet og alt det, og så kommer det en til med uniform. Og det var jo da jeg spurte, og hvem er du? Og han var fra Verisjør. Men det som var fint, som vi følte i hvert fall, var at da følte du at du ble veldig ivaretatt. Fordi alarmen hadde selvfølgelig gått dit, og at bare det kommer noen og så følger det opp. Så vi fikk i alt dette stresset en følelse av at i hvert fall alt funket veldig bra. Og jeg ville i hvert fall aldri turt å ikke investere i et alarmsystem som fungerer, for det er en trygghet i å kunne bo i et hus som du vet at her er det et system som fungerer.